President, representantforslaget fra Venstre om tiltak for å styrke beredskapen ved uhell knyttet til oljeboring og produksjon på store havdyp er kommet i kjølvannet av ulykken i Mexicogolfen, hvor vi dessverre opplevde en tragisk hendelse der 11 menneskeliv gikk tapt, og hvor vi fikk en akutt utblåsing av store mengder olje. Venstres forslag inneholder 4 punkter. Punkt 1 dreier seg om opprettelse av et teknologiutviklingsprogram med tvungen deltakelse fra industrien, og hvor disse skal stille med alle nødvendige ressurser. I punkt nummer 2 bes det om at regjeringen nedsetter et utvalg for å avdekke nødvendige endringer i vilkår på norsk sokkel som følge av erfaringene i Mexicogolfen. Punkt nummer 3, hvor det bes om at det innføres midlertidig stans i tildeling av nye lete- og utvinningstillatelser i påvente av at punkt 2 i forslaget er gjennomført. Og til slutt punkt 4, hvor det bes om en forpliktende opptrappingsplan for oljevernberedskapen langs kysten, som bygger på erfaringene fra ulykken i Mexicogolfen. Med unntak av Kristelig Folkeparti er flertallets forslag til vedtak at dette representantforslaget ikke bifalles. Jeg er glad for at det likevel er en samlet komité som står bak alle merknadene i denne saken. Mexicoulykken der Deepwater Horizon sank er en påminnelse om at det er risiko forbundet med all aktivitet, og at det derfor er viktig at vi har et konstant fokus på hvordan vi kan videreutvikle standarder for helse, miljø og sikkerhet på norsk sokkel, og også hvordan vi i best mulig grad kan ivareta oljevernberedskapen. Denne bekymringen deles av både myndigheter og industri. Petroleumstilsynet opprettet allerede 7. mai 2010 en intern prosjektgruppe som skulle se på hvilke forhold knyttet til denne ulykken Norge kunne dra lærdom av. Denne prosjektgruppen er også i direkte kontakt med myndigheter i USA. Det varsles fra regjeringen at erfaringene fra denne ulykken blant annet vil tas med i Arbeidsdepartementets stortingsmelding om helse, miljø og sikkerhet i arbeidslivet, som planlegges fremmet i løpet av vårsesjonen 2001. Også industrien har arbeidet med disse spørsmålene, blant annet gjennom et eget industriinitiativ som Norsk olje- og gassindustri gjennom OLF, Oljenæringens Landsforening, startet som et oppfølgingsprosjekt etter ulykken med Deepwater Horizon. Dette prosjektet skal samle relevant informasjon fra granskingsrapporter og andre kilder for å vurdere hvilken påvirkning dette bør ha for norsk industri og regelverk. Prosjektet skal også vurdere behov for utvikling av nye metoder, standarder og teknologi for å forhindre eller begrense konsekvensene ved lignende uhell. Dette viser at både norske myndigheter og norsk industri ser alvoret i hendelsen og betydningen av å trekke både lærdom og å videreutvikle våre egne sikkerhetskrav. En akutt utblåsing av dette omfanget har selvfølgelig påvirkning på miljø og dessverre også tap av menneskeliv. Det er imidlertid verdt å merke seg at National Oceanic and Atmospheric Administration, NOAA, anslår at 74% av oljen enten er samlet opp, brent naturlig oppløst i vann eller fordampet. Det norske Veritas har hatt en gjennomgang av 23 registrerte hendelser i de siste 20 årene, fra 1987 til 2007, og konkluderte med at de fleste av disse ikke ville kunne skje på norsk sokkel på grunn av våre krav til boreoperasjoner. Det er verdt å merke seg at 96% av disse hendelsene skjedde nettopp i den amerikanske delen av Mexicogolfen. Norge har blant verdens strengeste krav til sikkerhet på sokkelen. Kanskje har vi de strengeste kravene. Dette har medført at norske bedrifter og kompetansemiljøer har blitt brukt og vært bidragsytere til å finne løsninger på både akuttutslippet og opprydningen etter Mexico-ulykken. Videre har både amerikanske og andre lands myndigheter sett til Norge og vårt regelverk og forvaltning for å videreutvikle egne forvaltnings- og sikkerhetsregimer. Jeg er glad for at flertallet velger å ikke bifalle dette forslaget, og at norske myndigheter og norsk industri har inntatt en aktiv holdning for å lære av ulykken for å ytterligere forbedre sikkerhetsnivået på norsk